skal vi fortsette å be i lag. Takk, Herre Jesus, for at du igjen har samlet oss om ditt ord. Takk for vitnesbyrdet fra Mongolia. Takk for at du har møtt oss gjennom sang. Og så ønsker du også nå å møte oss gjennom denne fastelavns søndagstekst. Herre Jesus, led oss du inn i teksten. La oss få se din herlighet, slik som du har åpenbart den i ditt ord. Amen. Denne fastelavns søndagens tekst, den finner vi hos Johannes, kapittel 12, vers 20-33. Det var noen grekere blant dem som var kommet til for å tilbe under høytiden. De gikk til Philip, som var fra Bethsaida i Galilea, og sa: «Herre, vi vil gjerne se Jesus.» Philip gikk og fortalte det til Andreas, og sammen gikk de og sa det til Jesus. Jesus svarte: «Timen er kommet da menneskesønnen skal bli herliggjort. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, blir det bare det ene kornet, men hvis det dør, bærer det rik frukt. Den som elsker sitt liv skal miste det, men den som hater sitt liv i denne verden skal verge det og få evig liv. Den som vil tjene meg må følge meg, og der jeg er skal også min tjener være. Den som tjener meg skal min far gi ære. Nå er min sjel fylt av angst. Men skal jeg så si: «Far, frels meg fra denne timen?» Nei, til denne timen skulle jeg komme. «Far, la ditt navn bli herliggjort.» Da lød det en røst fra himmelen: «Jeg har herliggjort det, og skal herliggjøre det igjen.» Mengden som sto omkring og hørte dette, sa at det hadde tordnet. Andre sa: «Det var en engel som talte til ham.» Da sa Jesus: «Denne røsten lød ikke for min skyld, men for deres. Nå felles dommen over denne verden. Nå skal denne verdens første kastes ut. Og når jeg blir løftet opp fra jorden, skal jeg dra alle til meg.» Dette sa han for å gi til kjenne hva slags død han skulle lide. Denne teksten leder oss inn i den siste veken før Jesu død og oppstandelse. Jesus har tidligere vekt opp Lazarus ifra de døde, og det vakte selvsagt stor oppmerksomhet. Og han er også allerede blitt hyllet på Palmesøndag og blitt gitt stor ære fra mennesket. Ja, han har egentlig fått ganske så stor oppmerksomhet. I sum kan vi si det sånn at store deler av befolkningen er i stor begeistring. Men som alltid der Jesus vandrer fram, blir det splittelse. Noen gleder seg over hans gjerninger, mens andre blir mektig provosert. Slik vi leser i verset før dagens tekst. Hva står der? Jo, fariseerne sa da til hverandre: «Der ser dere at ingenting nytter. All verden løper etter ham.» Jesus har også nettopp renset tempelet, og dermed også pådratt seg noens vrede. Men dagens tekst, den danner på mange måter høydepunktet for Jesus sitt offentlige virke. Nå peker alt fremover mot det som skal skje, det som skal skje på Golgata kors. Dagens tekst er også på mange måter en misjonstekst som peker videre utover. Jesus sier her i vers 23 at timen er kommet da menneskesønnen skal bli herliggjort. Tidligere så har Jesus utallige ganger sagt: «Timen er enda ikke kommet.» Jesus sin herliggjørelse er motsatt av denne verdens herliggjørelse.
Verden den ser på ytre makt og ære som seier. Og vi er jo nettopp nå i starten av et nytt OL. Og deres seier over andre en forutsetning for ære og beundring. Annerledes er det med Jesus. Hans herliggjørelse går gjennom fornedrelse, lidelse, død og grav, og synes for folk flest fullstendig meningsløs. Ja, for mange er det et direkte anstøt mot selve gudsbildet deres, at Gud skal straffe sin egen sønn for noe som andre har gjort. En slik Gud kan ikke stemme med en kjærlig Gud. Derfor ødelegger egentlig soningsverket for det bildet av en kjærlig Gud som en selv har dannet seg. Bibelen har en helt annen vinkling. De kjente versene fra Johannes 3:16-18 lyder: «For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Den som tror på ham, blir ikke dømt. Den som ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har trodd på Guds enbårne sønns navn.» I denne situasjonen så trer to grekere fram i teksten. Siden de omtaler som grekere, så er de trolig proselytter. Det vil si grekere som har gått over til den jødiske tro. Men de har så mange andre blitt imponert av Jesus og hans gjerninger. Deres trosståsted er for øvrigt usikkert. De har sannsynligvis i egen tro, og de vil naturligvis møte Jesus under sine egne forutsetninger. Hva er så grunnen til at de oppsøker Philip? Jo, grunnen er trolig den at han hadde et gresk navn, og han var fra Betsaida, og i Betsaida der bodde der mange grekere. Men Jesus lar seg ikke fange av nysgjerrigheten deres. Men får ikke engang i teksten vite om de fikk møte Jesus. Men det danner utgangspunkt for det særdeles viktige som Jesus vil ha fram. Jesus styres ikke av våre ønsker, men han styres av det som du og jeg og den tids befolkning trong å høre. Det som Jesus nå tar fram, det er overordnet viktig. Og ikke engang hans disipler skjønte den gang hva dette betydde. De skjønte det ikke før etter Jesu oppstandelse. Når Jesus tar dette fram ut ifra grekernes ønske om å få se ham, så er dette slettes ikke tilfeldig. Jesu budskap er noe som skal berøre folk langt utover det jødiske fellesskap. Når grekerne opptrer på arenaen, er det for at Jesus skal bli gjort kjent, at hans universelle budskap skal bli gjort kjent. Det som har aktualitet for alle mennesker. Her får vi egentlig et innblikk i Jesus sin profetiske gjerning. Jesus omtaler her sin død på to måter. Gjennom denne død skal Jesus få del i herligheten. Det er det første. Og det andre er at den sammenlignes med kveitekornet som faller i jorda og dør. For så å bære frukt, gjennom lidelse og død, åpenbares herligheten. Det er underligt. Men Jesus ser det annerledes. Jesus ser herligheten
midt i det som vi synes på mange måter ikke er det. Derfor kan også Jesus si ved den siste nattverd. Hør hva han sier i møte med Judas sin grusomme handling. Johannes 13:30-32. Da Judas hadde fått stykket, gikk han straks ut. Det var natt. Da han var gått, sa Jesus, nå ble menneskesønnen herliggjort, og Gud ble herliggjort gjennom ham. Og har Gud blitt herliggjort gjennom ham, skal Gud også herliggjøre ham, og gjøre det snart. Tenk du, Guds herlighet kommer til syne midt i det som for menneskeheten synes å være det store nederlag. Midt i Judas sitt svik makta Jesus å få fram Guds herlighet i den gjerning han selv skulle utføre. La oss også ta med Jesus sin innledning til den ypperste prestlige bønn, som står i Johannes 17:1. Jesus hadde undervist disiplene om den tid som skulle komme, og hvordan de skulle forholde seg. Så vender han seg til sin himmelske far i himmelen, og så ber han denne bønnen. Da Jesus hadde sagt dette, løftet han blikket mot himmelen og sa, «Far, timen er kommet. Herliggjør din sønn, så sønnen kan herliggjøre deg.» Det var Jesu bønn til sin far. Timen er kommet. Korsfestelsen uttrykker Guds herlighet, der virkningen blir at mennesket får del i samfunn med ham. Det er det Paulus skriver om i Kolosserne 2:15. Han kledde maktene og åndskreftene nakne og stilte dem fram til spott og spe, da han viste seg som seierherre over dem på korset. Denne Guds gjerning blir oss til frelse når vi tar imot budskapet i tro. Eller allerede sagt, når dette budskap får berøre våre hjerter, da skapes tro. Men den også utruster oss til tjeneste i Guds rike. Hans død blir til liv og bærer frukt. Det henger nøye sammen og kan ikke løsrives. Med dette som bakgrunn, så lyder det derfor fra vers 25 som vi leste. Den som elsker sitt liv skal miste det. Men den som hater sitt liv i denne verden skal berge det og få evig liv. Den som vil tjene meg må følge meg. Og der jeg er, skal også min tjener være. Den som tjener meg, skal min far gi ære. Den tro som ikke berører livet vårt, og ikke får konsekvenser, det er ingen sann tro. Jesus kaller oss egentlig her til et umulig liv. Et umulig liv. Hva mener jeg med det? Jo, det er et kall, ikke til et prestasjonsliv, men det er et kall til å ta imot evangeliet. For det er bare i lys av evangeliet at du og jeg kan tjene Herren Jesus. Vi kan ikke prestere. Vi kan bare tro på evangeliet, og det får konsekvenser i livet. Når hans seier blir vår seier, da åpnes også tjenestens rike mulighet. Jeg er redd at mange kristne i dag, de lever på billig nåde. Det vil si, en lever i synd, og så satser en på at Guds nåde skal bære over med den. Slike mennesker bedrar seg selv. Nåde
Det er for den som lever i 1. Johannes 1,9. Men dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss for all urett. Bekjenner, stod det. Ikke bekjente, men bekjenner. Nåde, det er for den som følger Jesus. Ikke for den som slutter fred med synden, eller bagatelliserer den med å si, jeg er nå bare et menneske. Den som følger Jesus i sannhet, vil oppdage et grenseløst behov for Guds nåde. Den gamle Adam, han påfører stadig nye nederlag. Og du og jeg får erfare at vi trenger sannelig de 70 ganger 7 Guds nåde. Nåden driver oss til Kristus, og den sender oss også ut i hans tjeneste. Begge deler er Guds enestående nåde. En kristen, han er der Jesus er. Altså er den sanne tjener ikke en som springer hit og dit og fokuserer på gjerninger. Men han er en som er der Jesus er. En som holder seg nær til han. Slik at den personlige nærhet til Jesus får bestemme livsinnhold og retning. Og slik virkelig gjøres Guds vilje med Jesu gjerning og hans frelsesverk i stadig nye mennesker. Der jeg er, skal også min tjener være, leste vi. Hvor er dette? Jo, det er i hans ord, Bibelen. Der gir Jesus seg til kjenne. Derfor er han heller ikke forskjellig for deg og meg. Hva er sentrum i Guds ord? Golgata kors. Da skjønner du og jeg at det å være der Jesus er, det er å være under korsets virkning. Vi lever i en individualistisk tid, der vi lett sier og aksepterer at jeg har min tro, og du har din tro. Sannheten er imidlertid at vi har en felles tro, forankret i Skriften. Det må vi aldri glemme. Hvis det er troen og personlig, men den har samme kilde. I lys av dette skal vi som Jesu Kristi etterfølgere sette vårt forhold til han på første plass. Dette midt i egoismens og nytelsens tidsalder, ja, den regjerer som aldri før. Dette vil koste, men nettopp da skal vi se på det som det har kostet Jesus, og gi oss muligheten til å leve i samfunn med han. Vi leste jo i vers 27. Nå er min sjel fylt av angst, men skal jeg så si, far, frels meg fra denne timen? Nei, til denne timen skulle jeg komme. Jesus veik ikke unna. Han var tru imot kallet og fullførte sin gjerning. Han visste hva som sto på spill. Han elsket med en kjærlighet som ikke veik av i forhold til smerten, men som gjennomlevde den til fulle. Jesu lidelse og smerte forsterkes og gjennomleves flere ganger av Jesus. Teksten her minner oss om Jesu utsagn i Getsemane i Matteus 26:38-39. Da sa han til dem, min sjel er tynget til døden av sorg. Bli her og våk med meg. Han gikk fram et lite stykke, kastet seg ned med ansiktet mot jorden og ba, min far,
Er det mulig, så la dette begeret gå meg forbi, men ikke som jeg vil, bare som du vil. Smerten for Jesus var høyst reell. Ja, langt større enn vi kan forestille oss. All verdens synd og skam ble lagt på hans skuldre. Bare Guds sønn kunne bære dette. Alle andre ville bukke under. Blir ikke dette gjennomført, så faller hensikten med Jesu komme bort. Da blir det verdenshistoriens største nederlag. For Jesus var redningen å vende seg til sin himmelske far i bønn. Frykten for kors og død kan bare gjennomleves i samfunn med den himmelske far. Slik var det for Jesus. På den tid så var det for folk flest en nær sammenheng mellom person og navn. Hvem han var, det var sterkt knyttet til det navnet han bar. Ja, det var på mange måter en mystisk allianse. Navnet sto for personen, om du vil. Når Jesus sier far, så er det knyttet nettopp til hvem han er. Den allmektige himmelen som jorden skaper, den hellige, adskilt ifra all synd. Det var på denne fars vegne Jesus nå skulle gjøre opp for all verdens synd. Så kommer røsten ifra himmelen, i nær tilknytning til Jesu bønn til sin far. Vi leste i vers 28. Far, la ditt navn bli herliggjort. Da lød en røst fra himmelen. Jeg har herliggjort det, og skal herliggjøre det igjen. Mengden som sto omkring og hørte dette, sa at det hadde tordnet. Andre sa det var en engel som talte til ham. Jesus får svar på bønn. Ingen på denne jord hadde som han kontakt med sin himmelske far. Svaret er bekreftende på det Jesus er, og det han sa, og det han gjorde. Faderens herliggjørelse, den skjer gjennom sønnen, både da og nå. Faderens reaksjon og mottagelse over for sønnen, den er entydig. Det visste sønnen. For hans del var det ikke nødvendig med en tordenrøst. Men som Jesus selv sa i vers 30, denne røsten lød ikke for min skyld, men for deres. Nå felles dommen over denne verden. Nå skal denne verdens fyrste kastes ut. Legg merke til at Jesus skjønner hva Faderen sier. Men folket, de begynner å diskutere, hva kan dette bety? Torden og engler blandes inn, og så gjør de sine egne tolkninger. Noen får med seg Jesu egen tolkning av det som hendte, og som uttrykkes i det bekreftende ordet fra Faderen, «Jeg har herliggjort det, og skal herliggjøre det igjen.» Mennesket flest henger seg opp i ytre fenomener, mens Jesu disipler, den gang som nå, lytter til det som Gud sier. Det som Jesus er opptatt av og vet, er at nå skal denne verdens første makt brytes. Satans hegemoni skal brytes. Et nytt rike skal vokse fram og fullendes i Guds evige rike. Grunnlaget for denne seier er Jesu død på korset, der han bærer verdens synd opp på forbannelsens tre. På den måten skjer det som står i 1. Johannes 2:2. Han er en soning for våre synder, ja, ikke bare for våre, men for hele verdens.
det som på en forbindelig måte hadde skjedd gjennom de mange offerhandlinger i det gamle testamentet, det skal nå oppfylles. Det ble oppfylt, slik som Hebreabrevets forfatter skriver i Hebreerne 7:24-27. Men Jesus har et prestedømme som ikke tar slutt, fordi han er og blir til evig tid. Derfor kan han også fullt og helt frelse dem som kommer til Gud ved ham, fordi han alltid lever og går i forbønn for dem. Ja, en slik øverste prest måtte vi ha, hellig, uten ondskap, ren, atskilt fra syndere og opphøyd over himlene. Han trenger ikke, som andre øverste prester, å bære fram et offer hver dag, først for sine egne syndere og så for folkets. For offeret har han båret fram, en gang for alle, da han offret seg selv. Allerede i Edens hage forkynte Gud at Messias skulle lide og dø. Han skulle knuse slangens hode, men selv skulle han bli hugget av slangen. Det vil si, han skulle ikke slippe unna smertene og lidelsene, men bli såret. Bli såret, slik som profeten Jesaja uttrykker det i kapittel 53, vers 5-6. Han ble såret for våre overtredelser og knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred ved hans sår har vi fått legedom. For vi for alle vil, som sauer, vi ventet oss hver sin vei. Men skylden som vi alle hadde, lot Herren ramme ham. Jesus kom ikke ut ifra en tilfeldighet, ut ifra et påfunn ifra Gud. Og nei, og nei. Han kom i sin tid, slik som det var planlagt ifra evighet av. Hør hva Paulus sier i Efeserne 3:8-9. Der stiller han seg inn under dette veldige som skal skje, og som har skjedd på Golgata kors. Det som stammer ifra evighet av, hør hva han skriver i Efeserne 3:8-9. Jeg som er den minste av de hellige, har fått den nåde å forkynne det gode budskap om Kristi ufattelige rikdom for folkeslagene, og bringe Guds frelsesplan fram i lyset, det mysteriet som fra evighet av har vært skjult hos Gud, han som skapte alt. Sannelig, Jesus soningsdød på korset er ingen tilfeldighet, men planlagt ifra evighet av. Så avsluttes søndagens tekst med et herlig løfte. Et guddommelig løfte som jeg håper du kan ta til deg. Vers 32. Og når jeg blir løftet opp fra jorden, skal jeg dra alle til meg. Dette sa han for å gi til kjenne hva slags død han skulle lide. Det er ikke du og jeg som finner Jesus, men det er han som finner oss. Han drar alle til seg. Så mektig er evangeliets kraft. Det loven ikke kunne utrette, det gjør evangeliet. Budskapet om han som kjøper oss fri ifra lovens forbannelse og setter oss inn i hans evige herlighetsrike. All ære til Jesus. La oss be. Takk, Herre Jesus, at du vant en evig seier. Takk for at du gir denne seier til den som kommer til deg, bekjenner sin synd og tar imot ditt stedfortredende offer. Herre Jesus, takk for at du ikke svikter. Takk for at du ikke svikter når vi svikter.
takk for du tar imot oss, på ny og på ny. Herre, lær oss å leve i din forsoning. Amen.